Jeg heter Aida Husichdalen. Jeg er 28 år, blir snart 29. Jeg har spilt bordtennis nå i sånn 16-17 år, er det vel cirka. Jeg har noe som kalles dysmeli, som du sikkert ser. Det har jeg hatt siden jeg ble født, så jeg har ikke visst om noen annen. Når jeg spiller bordtennis, så tenker ikke jeg på begrensningene mine. Jeg tenker på hva som skal til for at jeg skal bli best mulig. Det tenker jeg også er viktig for andre med hvilken som helst funksjonsnedsettelse. Man må våge å prøve uten å se sine egne begrensninger.